Ja, Mansour. De sier to mål, men jeg kunne nesten sverge på at det var tre. Var du nær det målet på frisparket fra Øyra? Ja, det var jeg. Det var nær det. Så, men det like greit at vi vinner 4-0, men hadde vært deilig med hat-trick også. Det jo hat-trick, så å si. Altså, du kan vel konkludere med at du nær den etter litt reprise, men hvordan det å score tre mål? Ja, det spesielt, og det ikke hver dag. Det ikke hver kamp jeg scorer hat-trick, for å si det sånn. Sjelden jeg scorer mål nå. I fjor stod jeg med to scoringer, så... Å score to eller tre mål, så det spesielt. Da. Og en kamp som denne? Ja, ikke sant? Altså, det en veldig viktig kamp, og vi måtte vinne, og det gjør vi. Dette en ganske sterkt hjemmeseier, 4-0. Det solid. Vi måtte vinne, sier du. Nå dere jo på skuddhold. Begynner å gro litt tanker om mulig opprykk i hodene på dere nå, eller? Jeg tror det viktig at vi tar en kamp om gangen. Vi gjør det vi skal, men vi ser fremover. Vi møter jo Raufoss nå bortekamp. Så vi tar en kamp om gangen. Så vi satser jo selvfølgelig mot toppen, selvfølgelig, men en kamp om gangen. Og så er det jo en ny nullen, selv med litt hjelp av Idar. Hvordan synes du at det fungerer i forsvaret? Dere holder jo nullen nesten hver kamp om dagen, altså. Ja, jeg synes vi forsvaret gjør det, eller spesielt hele laget egentlig. Vi, alle mann, de gjør det de skal, løper og tar mann, men vi slipper det mange skudd utenfor 16. Så litt heldig var vi også, og Idar var solid egentlig, store redninger der, så... Men du burde kanskje fått ett eller to scoringer, men ja, 4-0 er 4-0. Lykke til! Jo, tusen takk!